Nå har vi vært på, vi på ungdomsbilen utlag. Og vi har vært konkurranse om å lage best mulig mat. Og vi skal... har vi fått tak i tomater. Tomater, flotte tomater. Ja, veldig fine. Nå går vi til noen folk her. Vi skal ha, vi skal traffe salat. Skjul kamera. Jeg tror vi kunne få, om det, det du hadde noe salat som vi kunne få. Eller noe til å ha i salaten. Ja. Mais eller paprika eller noe sånt. Det går bra. Du bruker kinakål. Ja. Hvis det går i salat, så. Ja, det er jo det jeg lager salat av. Ja. Det er en liten boks med mais du kan få, hvis du. Ja, det er kjempefint. Det er kjempefint. En av dere. På ungdomssenteret, bare. Ja. Men, pappa, vi skal spørre om vi kan få litt. Mat, paprika. Eller agurk. Paprika eller agurk. Ja. Ja, det gikk bra. Ja. Ja, nå har jeg fått alt vi skal ha. Fikk jo ingenting. Kjøtt, mais og mye annet. Kult. Stå, så er jeg. Men tror du vi kan gå på skolen med tingene våre og så gå tilbake? Nina snakker med Katrine. Katrine snakker med. Og så nå skal vi gå til... Ja, et eller annet sted, og så skal vi legge fra oss denne maten. Så er svaret for. Åh! Smaker så dritt! Få se, få se! Åh, jeg var helt. Pasta! Hva skal vi ha? 2 dl pasta? Ja. Konkurranse, der skal de få pasta. Penn, da får jeg sånn rør. Hæ? Penn rør. Ja, det går. Hei! Hallo. Vi er hjemme på kokkekamp på Spiren. Og så henger vi 2 dl pasta. 2 dl. Det var heldig, vet du. Det kjøpte vi i går. Ja, men... Ikke plala i det hele tatt. Jeg trodde det var tante Hilde. Jeg var helt sikker på det. Nina ligner litt, skjønner du. Nei, men bare stemmer liksom. Jeg bare, ja. Er det redd av terrorister som kommer her? Ja, ok. Nei, er tante Hilde en terrorist? Nei, absolutt ikke. Bare sitter her og tenker, ja. Nå driver jeg og jobber med samfunnsfagene straks ferdig. Det må jeg gjøre, jeg har ikke gjort det da. Jeg har ikke begynt det, jeg har begynt det. Det er oppgavene. Det er oppgavene. Det er oppgavene. Ja. Ja. Tusen takk. Tusen takk. Hallo? Lykke til. Takk. Ja, her befinner vi oss da på kjøkkenet på Heimkunnskapen, altså på, ikke Aksjim videregående skole, men Spydeberg ungdomsskole. Jeg har da i dag laget litt tomatsuppe. Vi ser her, akkurat nå er vi faktisk på det punktet hvor den begynner å koke. Det er et helt magisk punkt, og her kan vi liksom se at boblene bare spretter opp, og det skjer akkurat nå. Det var faktisk at det skjedde når du var her. Og da må jeg, eneste jeg må gjøre da, er å skru ned varmen litt grann. Kanskje ned til 4 eller noe sånt. Ja, jeg vet ikke helt egentlig. Nå begynte det å koke veldig mye, så... Jeg gjør det, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Det går mye, han skal jo koke. Da er vi på kjøkkenet. Alt er rett i dagen. Han skal jo koke litt da, men så nå ble det litt for mye. Nei da, vi tar den på en. Ja, oi, det begynner å sprette. Nei, ikke rør. Du kan ta den vekk fra plassen. Du kan ta den. Ja, det kan bli krise. Ja, dette har vi full kontroll på, og vi takker for oss. Men vi kan jo kanskje intervjue Sigrid litt. Hvordan er det å være her på kjøkkenet på Spydeberg ungdomsskole? Det er veldig bra, og jeg har en veldig bra partner med meg også, så det hjelper veldig bra. Har du den første gang du er på kjøkkenet? Nei. Nei, jeg synes ikke det virket sånn, så. Men det takker vi for oss her på kjøkkenet, og setter tilbake til Bergen. Pokémon! Hever seg. Vi bare lager, vi må blande, skjønner du. Vi
en mye bedre salat enn det vi har fra før. Her har vi alltid skiver. Nesten, her. Den tømmer vi oppi her. Og så bruker vi resten av oss. Det ser godt ut. Du har kappet for oss veldig forskjellig, da. Nei. Den løken fikk vi også. Hei, her går det bra. Hva er det her? Det er løk det også, ja. Hei! Hei, Petter! Hei, hei! Dette var skikkelig godt, Petter. Ja! Det bloggen, ikke sant? Ja. Petter, du kul. Petter, du kul. Nei! Ta du dåsen! Nei! Nei, jeg får! Ta det vekk! Det bare synger. Kjære min, ja! Nei, det vi! Vi skrur på det! Det ingen som passer! Sånn, ja! Jeg slipper på det! Følelser i en seng, det blir nesten som gratäng. Tomater fra vår hage, og timer inn på laget! Nå skal jeg gjøre tidenes røverkupp. Ja, det sånn. Jeg skal stjerne en pølse av naboen. Vil du se alt du har spist? Ja, Bård, bare følger. Det var den som gav på bakken. Æsj! Hei, Petter! Hei! Ja. Jeg spiste litt for mye! Jeg har gått under terminen den om to timer, da ligger den i to. Nasamon beit meg i nyperen, se. Nyperen er jo bare... Han beit meg på deg. Nasamon. Nesmon.